Jeg skulle ønske jeg kunne fortelle deg at alt ble bra med en gang. At jeg bestemte meg for å slutte å spille, og så var livet på skinner. Men sånn var det ikke. Når du har levd med en avhengighet lenge nok, forsvinner ikke problemene den dagen du slutter. De står der og venter på deg. Jeg hadde mistet tillit, jeg hadde mistet penger, jeg hadde mistet meg selv. Men for første gang på mange år hadde jeg også noe annet. Et valg. Jeg trodde lenge at livet mitt handlet om gambling. Historien min handler om hvordan jeg skulle lære å leve livet helt på nytt. Alle gangene jeg har tenkt på hvor hardt jeg har hatt det, og hvor vondt jeg har hatt det, og når jeg har brukt gambling som en flukt, har jeg hatt et veldig stort selvhat for meg selv. Og når jeg begynte å lære meg gode egenskaper, mestringsfølelse, stå-på-vilje, og begynte å kjenne på hvordan det å gjøre bra ting, og kunne stå i vanskelige ting, og kjenne på de vonde følelsene, og vite at de går over. Jeg trenger ikke å gjøre en dårlig handling for at de skal gå over eller flykte. Jeg må lære å stå i de. Folk tror at forandring starter med motivasjon. For meg startet den med smerte. Jeg hadde fått nok. Ikke av gambling, av personen jeg hadde blitt. For første gang sluttet jeg å lete etter unnskyldninger. For første gang var jeg ærlig, og sannheten var brutal. Jeg trengte hjelp. De første dagene uten gambling var ikke vakre. De var ikke inspirerende. De var tunge. Jeg savnet noe som holdt meg fanget, og det var da jeg forstod hvor sterk avhengigheten egentlig var. Men dag for dag begynte noe å skje. Jeg begynte å tro at et annet liv faktisk var mulig. Jeg tror det fikk meg til å slutte. Jeg har mange grunner av familien min, at jeg ønsker å være et godt menneske, men jeg tror at jeg måtte lære meg å gjøre ting bra, og lære å stå i ting i det lange løp. Det fikk meg til å slutte. Jeg stoppet jo på dagen da jeg fortalte at jeg var spillavhengig. Da hadde jeg bestemt meg. Det var noe som sa at jeg må prøve nå. Det var enten forandre livet mitt eller forsvinne herfra. Så enkelt var det. Jeg hadde egentlig ikke noen annen utvei. Når det kom ut, så fikk jeg en lettelse, en følelse av at nå kan jeg starte på nytt, og den muligheten, den vil ikke jeg la gå. Hva egentlig frihet? Jeg brukte mange år på å jage min egen versjon av den. Jeg tenkte at hvis jeg fikk mer penger, mer suksess, ville jeg føle meg fri. Men problemet var at jeg jaktet noe jeg aldri hadde definert. Jeg lagde et bilde i hodet mitt av hvordan frihet skulle se ut. Men det var ikke målbart. I dag ser jeg det annerledes. Frihet ikke å få alt du ønsker deg. Men frihet å våkne uten å måtte lyve. Å kunne se seg selv i speilet, og være til stede med menneskene du glad i. Jeg snakket med Pat, kompisen min, og sa at vet du hva, jeg ferdig nå. Jeg kan ikke gå tilbake til det livet. Jeg har lært av mine skuffelser og mine feil. Jeg føler ikke at man kan lære av feil før det har gått en veldig lang tid, men jeg sa at jeg har kjent på den følelsen av å være på bånd, og jeg har aldri lyst til å komme dit igjen. Og da var jeg jo i bånd. Og jeg var i bånd mange måneder. Det tok meg veldig lang tid før jeg kunne unne meg en brus på butikken, eller føle at jeg fortjente noe mer enn å ha det helt jævlig, fordi jeg har påført smerte og svik hos andre. Hvorfor skal jeg kunne nyte ting når jeg jobber med meg selv? Jeg må kunne få resultater først, før jeg i det hele tatt kan nyte noe. Det jeg er mest redd for, å falle tilbake. Det er min største frykt. Jeg er redd for at jeg skal føle meg dårlig i en veldig, veldig lang periode, og så kommer jeg til å falle tilbake til spillinga litt og litt, fordi jeg kjenner jo på kroppen, og jeg kjenner på følelser når jeg merker at jeg kanskje har noen dårlige dager, eller det er litt tyngre, og det er mye på hjemmebane med barn og jobb og så videre, så kan jeg kjenne at liksom, la meg slippe. Men det at jeg har lært meg å kjenne på den følelsen og stå i det og takle det, hjelper meg jo hver dag.
med å bli et bedre menneske. Men følelsen kommer, og det tror jeg ikke noe som kommer til å forsvinne. Det vanskeligste jeg synes med å være ærlig at jeg har en sånn følelse på at jeg ikke fortjener å bli trodd på, fordi at jeg har løyet i så mange år. Når det en rar hendelse eller noe som har skjedd, så det nesten som at jeg tviler på meg selv når jeg skal si sannheten, fordi jeg tenker at du fortjener ikke å bli trodd på. Og dette kanskje litt rart, så du må forvente at folk skeptiske til deg, eller at folk ikke liker deg, eller hvis jeg møter nye mennesker som kanskje har hørt hva som har skjedd, så tenker ikke jeg automatisk at jeg får en fair sjanse. Jeg tenker at, ja, du har hørt hva som har skjedd, Bright har spilt og lurt folk og vært uærlig, og han ikke ekte. Så når jeg da møter nye folk, så går jeg inn med en sånn tanke om at det ikke sikkert at denne personen liker meg, det går helt fint. Jeg går inn med en tanke om at jeg meg selv, og jeg prøver å gjøre ting bra, og så tenker jeg at folk har en baktanke eller hørt noe, og det helt greit. Og jeg tenker at det en konsekvens jeg må leve med. Mange tror dette en historie om vektnedgang. Det det ikke. Vektnedgangen bare det folk kan se. De ser ikke alle valgene, alle kampene, alle dagene hvor jeg hadde lyst til å gi opp, alle gangene jeg måtte velge på nytt. Jeg trener ikke fordi jeg elsker trening. Jeg trener fordi jeg vet hvor jeg havner hvis jeg slutter å kjempe. I dag jeg lettere, sterkere, sunnere, men jeg ikke ferdig. Kanskje jeg aldri blir det. Fordi recovery har ingen målstrek. Det et valg du tar igjen og igjen, hver eneste dag. Den første uka når jeg kom tilbake fra sykehuset var den verste. Jeg husker at jeg bestemte meg for å gå på trening, og jeg dro til treninga. Jeg gikk, og det kanskje sånn 2 kilometer, og jeg trente, og så gikk jeg hjem igjen, og så var jeg helt ferdig, og da skjønte jeg liksom at den tanken jeg har hatt om meg selv, om at jeg i god fysisk form, og jeg kan benke 150 kilo, jeg kan gjøre så mange push-ups eller sit-ups og kan løpe. Jeg kunne ikke gjøre noen av de tingene. Da skjønte jeg at jeg har fortalt meg løgner. Jeg har ikke bare løyet til de rundt meg, jeg har også løyet masse til meg selv. Og det var veldig hardt å svelge da, når du ser deg selv i speilet, og du ser at jeg ikke den personen jeg sier jeg til meg selv lenger. Jeg tror at det var sånn nesten 3-4 måneder. Og så skjønte jeg at når resultatene også kom med tanke på disiplinen jeg har lagt inn, med tanke på ærligheten jeg har lagt inn, med tanke på at jeg prøver å gjøre mitt beste, når jeg begynte å se resultater av det arbeidet jeg hadde lagt ned, så begynte jeg å kjenne på mestringsfølelse, og jeg tror det tok sånn 6 måneder, og da begynte jeg å tenke at, vet du hva, jeg har kanskje gjort en bra jobb, og jeg begynner å like meg selv, jeg begynner å like egenskapene som jeg tenker bra for meg. Jeg kan være ærlig, direkte, jeg kan kanskje klage litt mye. Før så likte jeg ikke å si fra, nå sier jeg kanskje fra en ekstra gang. Det mange ting som jeg har egentlig tenkt at jeg til bry, men vet du hva, jeg til bry, og jeg kanskje en liten primadonna, og jeg krever kanskje litt mye av folk rundt meg. Men det den personen jeg og jeg må lære å liksom akseptere det. Og når jeg begynte å akseptere at men jeg det, og jeg har disse behovene, da begynte jeg å kjenne på at ok, jeg begynner å like hvem jeg Velkommen til treningsvloggen. Begynner å bli litt smalere. Ikke så smal. Gått ned 1,1 kilo. Så vi i gang. Når det hadde gått et år typ, da skjønte jeg at jeg var sikker på at dette den personen jeg har lyst til å bli. Jeg har lyst til å være denne personen. Dette meg. Jeg disiplinert. Jeg må trene. Jeg kan ikke sitte stille og ha for mye dødtid. Jeg nødt til å gjøre mange ting. Jeg kan kanskje ikke ha så stor sirkel. Veldig glad i å hilse på folk og snakke med nye folk, men å slippe folk nærme kanskje litt ukomfortabelt for meg og sårbart. Men det den personen jeg Det ingenting jeg savner ved gamle meg, og jeg synes jeg blir stilt det spørsmålet litt for mange ganger. Og jeg tror at jeg vet at jeg var happy-go-lucky, overfladisk og positiv. Det vet jeg.
Jeg tror mange personer kan savne den gamle Bright, men jeg savner ingenting ved meg selv. Fordi jeg hadde et så stort selvhat for meg selv at jeg bare begravde det ned og gadd ikke å tenke på det. Men når jeg først møtte meg selv i døra og så at liksom jeg er ikke den, jeg har ikke lyst til å være denne personen. Så det er ingenting jeg savner ved gamle meg. Ingenting. Det som kanskje overrasket meg mest, og jeg føler det er litt sånn klisjé sagt, men jeg føler at du er sterkere enn det du tror, og det er veldig klisjé, men det er sant. Hvor mange ganger jeg har vært i kjelleren etterpå og skjønt at vet du hva, jeg har mer å hente. Dette er ikke kjelleren. Jeg kan takle det enda hardere og mye verre. Det her er null problem. Hvis jeg har fått til å gå ned 30 kilo hver eneste dag jeg har dratt på trening, jeg har hatt vondt i ryggen, jeg har hatt vondt i knærne mine, jeg har hatt vondt i vilja mi, men jeg har fått det til, og jeg har gjort det, og jeg har gjennomført det. Så når det kommer en dag der jeg kjenner at dette er litt vanskelig, eller dette er litt tungt, så har jeg gode opplevelser å hente. Så det har overrasket meg om hvor sterk jeg faktisk er. Jeg husker at jeg kom hjem, og jeg gikk på vekta og veide meg, og jeg tenkte jo at ja, jeg veier ca. 115 kilo. Så sto jeg på vekta, og der sto det 128,7 eller et eller annet sånt. Og jeg husker jeg fikk en sånn klump i halsen og tenkte sånn, men dette er alt for mye. Hvordan kan jeg veie så mye? Jeg kan jo trene og løpe og gjøre disse tingene. Men jeg kunne ikke det. Men jeg trodde det i hodet mitt fordi at jeg hadde gjort det for 6-7 måneder siden. Så jeg tror de siste 6 måneder med spilling, da ble det veldig mye sittestille. Jeg husker at jeg var på jobb sammen med en annen kollega. Og jeg var så sliten, jeg hadde sovet i 2-3 timer, og jeg møtte ham på kontoret 9:00, og da var det Subway som var oppe. Og jeg husker at jeg gikk og hentet meg 6 cookies, og spiste de til frokost. Gikk i bilen, betta senere, jeg begynner å huske på vanene jeg hadde under den siste perioden, og det var krise. Når jeg sto på vekta, og jeg bestemte meg for at, vet du hva, nå må jeg ta tak i helsen. Jeg må ta tak i helsen, og jeg må ta tak i det psykiske. Det er ikke noe sånn at jeg må fokusere på jeg må gjøre alt med en gang. Jeg husker at jeg sa sånn, det psykiske er like viktig som det fysiske. Jeg må føle meg bra. Jeg må kunne bevege kroppen min for at hodet mitt skal klarne. Det er mind-body, ikke mind and body. Første endringen jeg gjorde var å endre hele kostholdet mitt. Og jeg har gjort dette her veldig mange ganger. Når jeg bestemte meg for å gå ned i vekt, så har jeg kuttet alt det jeg liker. Så jeg begynte å lese litt på nettet om makroer og kalorier og så videre, og begynte å skjønne at, vet du hva, jeg kan faktisk velge å spise en baguette i stedet for å spise kylling og ris. Ikke sånn, jeg kan velge. Det blir som en meny, og så har det et budsjett, og så velger du det du vil ha da. Så begynte jeg å eksperimentere på kjøkkenet, begynte å lage mange oppskrifter og teste meg litt frem med. Fikk masse hjelp fra sosiale medier, da jeg lagret masse oppskrifter i mange år som jeg aldri har prøvd. Så jeg begynte å teste de og så hva jeg likte. Litt bananbrød, litt pasta, litt pizza. Og så fant jeg denne Ninja Creamy iskremen som jeg spiser hver eneste dag. Så det var det første jeg endret. Når jeg bestemte meg, så tror jeg at selvhatet var så stort at jeg ikke synes noe var utfordrende i perioden der jeg bestemte meg for at nå skal jeg ta tak i vekta. Det er mye vanskeligere nå, eller jeg kan tenke at jeg har kanskje lyst på det og det, men jeg kjenner at jo bedre mat jeg spiser, jo bedre føler jeg meg, og det er følelsen jeg vil ha. Mens folk har jo kanskje mat som kultur og sosial sammenkomst og så videre. Men for min del så er maten noe som
gir meg næring, og jeg trenger god næring for å føle meg bra. Jeg er livredd for å havne på et dårlig sted igjen. Så jeg spiser heller det som gjør at jeg føler meg bra, enn det som kanskje er godt der og da. Hei, tenk at dette er meg nå. Det har ikke alltid vært sånn. For 1 år siden bestemte jeg meg for én ting. Jeg skulle trene hver dag i 1 år. Ikke fordi jeg ville, men jeg måtte bli litt bedre enn i går, både fysisk og mentalt. 1 dag om gangen, det var hele planen. Og vet du hva? Jeg fikk det til. Jeg trente hver eneste dag utenom den dagen sønnen min ble født, og den får jeg lov til å ta fri på. Det jeg gjorde var egentlig ganske enkelt. Jeg la en god plan, jeg lagde god struktur, og jeg kjørte push, pull, legs, cardio, og etter hvert som kiloene begynte å rase, la jeg til calisthenics. Når det hadde gått 4 til 5 måneder, og jeg var ikke mye sosial, så det var jo naturlig at sommerstid kom da. Dette var jo da begynte jeg å være ute med barna og være litt mer sosial, ikke sånn. Begynte å bli litt tryggere på meg selv, og da begynte folk å si, men Bright, du har gjort en helt syk endring. Dette er jo helt sykt, hva er det du har gjort? Og så fortalte jeg de stegene jeg hadde gått gjennom, og hvordan jeg hadde jobbet med meg selv, og begynte å bli tryggere på det, og jo flere folk jeg møtte, var jo helt liksom, dette er jo sinnssykt, Bright. Dette her må du jo dokumentere, dette her må du snakke om og hjelpe folk og vise folk, og så begynte jeg å hjelpe noen kompiser med noen kostholdsplaner og treningsplaner, og liksom sa dette funker for meg, men maten passer for meg, men du må finne din type mat, og sånn fungerer det. Når jeg føler meg dårlig, så kan ikke jeg kjenne at jeg har mistet noe vekt. Når du kjenner deg dårlig eller har en dårlig dag, så går du tilbake til dine mørkeste steder, og kroppen føles jo sånn ut. Så det er veldig viktig for meg å være fresh-minded og være klar da, og spise god og sunn mat. Jeg gjør det ikke fordi jeg har lyst til å ha sixpack, jeg gjør det fordi at jeg har lyst til å føle meg bra. Det er veldig viktig for meg da. Det jeg er mest stolt av er at jeg er her for mine barn, min datter og mine 2 små gutter. Jeg får ofte dårlig samvittighet av å tenke at jeg ikke skulle ha vært her. Og det var veldig egoistisk tanke, men det var der jeg var da, så jeg har tilgitt meg selv for det. Men jeg er veldig stolt over at jeg er her for dem. Jeg er mest takknemlig for mine venner og min familie som har vært der for meg. Jeg er takknemlig for samboeren min som lar meg gjøre det jeg ønsker å gjøre, det jeg trenger å gjøre. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg er frisk, og at jeg kan få lov til å jobbe med meg selv hver eneste dag. Eller det jeg jobber mest med, er å bevare den trygge følelsen jeg har, at det blir en typ selvfølge. Jeg opplever at jeg kanskje kriger litt hardt for å få den, mens det kan hende at det er sånn det er for alle sammen. Jeg har et ordtak om at jeg ødela livet mitt før, og jeg bygger det opp igjen, så jeg lærer jo nye ting hver dag, men jeg tror at alle har sine indre demoner og indre kamper. Men jeg prøver å være åpen om det, fordi jeg husker at når jeg var langt nede, så lette jeg etter en rollemodell, en type som gikk gjennom det jeg gikk gjennom da. Så jeg har bestemt meg for å legge ut på sosiale medier og snakke litt om dette her, fordi jeg tenker at det er viktig. Ikke bare for andre, men også for meg. Og det hjelper meg også å holde meg selv ansvarlig, og jeg tror at det også er en ting som jeg vet kommer til å holde meg i sjakk. Discover that your ways are better than all of mine. Folk spør meg når reisen er ferdig. Svaret er enkelt. Den er ikke det. Jeg velger bare riktig retning. I dag, i morgen og dagen etter det. Jeg vant ikke over avhengigheten en gang. Jeg velger å vinne hver eneste dag.